hei og hjertelig velkommen til min kanal. Som du hører så det is i båten. Det har vært veldig kaldt i natt. Så det blir veldig spennende å se om det blir noe fisk. Det nok veldig treigt nå som det så kaldt i vannet. Men vi får se om vi klarer å lure opp en fisk eller to. Og for de som ikke vet det, så heter jeg Ole Jørgen Skau. Bli med, så får vi se om det blir noe fisk. G-fix. Nei, her har jeg aldri vært noe særlig å fiske, og det skjønner jeg kanskje hvorfor nå. At det går fisk her, det det ingen tvil om. Det jeg som ikke klarer opp han i dag. Ofte henger G-fixen så opp. Hva det han gjorde nå? Der, satt den! Ja, ganske grei abbor, tror jeg. Ikke dum! Fint eksemplar. Fine farger. Så slipper jeg den ut igjen. Da vi i gang! Der ja, det var hardt høgg det! Hei, jedde! Muligens! Litt ned dette, ass. Det burde jeg gjort klart før da, vet du. Egentlig.
Litt nedetass, tynn og fæl. Lang gå. Nei, men da reiser vi videre til en av mine mer favorittplasser. Feil kan man ta. Ja. Jeg huka den av, kanskje. Liten tass. Da har vi en litt penere abbor på. Nydelig eksemplar. Det var denne jeg kom hit for i dag. Deilig altså. Det er 2,5 centimeter. Centimeter, 42,5. Tjukk og fin. Ja, den er ikke veldig tjukk, men nydelig fisk. Skal vi ta og slippe den ut igjen. Den gikk med en gang. Det er deilig. Her har vi den igjen. Abbor dette også. Det er på UV flash G-fix. Skal vi se. Ikke fullt så stor. Det er en pen fisk. Abboren er veldig hard i kjeften, så det er ikke alltid like lett å få ut kroken på, i munnen på den. Men de begynner å feite seg opp. Og det er et godt tegn. Veldig pen. Slipper den tilbake igjen. Fader Jakob. Mistet en pennen. Rett foran båten.
dessverre det som skjer. Det var ikke den jeg mistet, men... Faen, hva har du det i munnen du har nå? Tydelig at abboren er litt mer i høgge nå enn tidligere i dag. De er ikke så store, men... Hva er det der? Oi. Det er godt båten lekker vann. Det er jo nesten så jeg har egen livevel oppe i båten her. Sett den pent tilbake.